På Puleland Amfi ledet gjestene Stjernen 4-3 over Vålerenga halvveis ut I siste periode. Tommy Martinsen utligner via kne til Stjernens Anders Helgesen. Travis Brigley sørger for 6-4 like før slutt. Vålerenga vinner matchen 6-5, sammenlagt 3-0 I kamper. Nå venter Trondheim I NM-finalene. Første kamp spilles I Leangen Ishall 13.